God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Byggedal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake med en ny video. Og vi er på The Hive. Vi skal nemlig ta og spille Bed Wars, og det gleder meg ekstremt masse. Sist gang vi tok og spilte Bed Wars, så spilte vi også på The Hive. Jeg synes det var kjempeartig. Vi bare hopper inn i en lobby med en eneste gang. Velger sikkert et veldig fancy, veldig, veldig bra map. Så begynner vi nå om 3 sekunder, så jeg er superspent. Og der kjører vi i alle fall på Welcome to Bed Wars. Tusen hjertelig takk. The game starts in 5, 3, 2, 1, and now let's go, bro. Alright, skal vi se. Jeg har faktisk ikke vært på den mappen her før. Jeg har faktisk alle spilt det, men det var i alle fall super nice. Jeg digger mappen. Åh, sjekke detaljene på det. Det er utrolig, utrolig kult. Så det skal ta og starte med her nå. Det er vel egentlig å oppgrade den her. Det koster 3, men jeg skal se, det koster 3 iron ingot. Nå skal vi se noe hva de spiller dem på. De andre øyene, at med hva det egentlig de pønsker på. For jeg vet at det er en god del seere, og jeg vet at det er en god del andre spiller Bed Wars som ønsker, legit, de ønsker å ta til meg med en eneste gang. Skal vi se, han er lurfaksen her. Han der begynner, vet du, han der skal over, vet du. Han der skal over. Det var ikke en måte på det. Han der skal sikkert over hit, vet du. Han skal, nei, jo, han skal dit, vet du. Ok, han skal dit. Ja, men den er grei. Den er grei. Skal vi se her nå, hvor mye koster det for blocks? 5 iron der også, ja. Ok, ja. Men det skal nå gå veldig, veldig fint, ja. Skal vi kjøpe en litt grann cyan wool. Så ser vi hva han. Han ønsker noe diamond. Han datt ut også, ok. Vi kan jo få seg å gå over og ta den eneste gang. Jo, det kan vi ta og gjøre. Det er jo faktisk utrolig smart. Det kan vi faktisk gjøre også, vet du. Vi må ha oppgradet. Vi må ha 6. Ok, da tar vi wooden blocks. Den er grei. Da gjør vi sånn som det her. Dette tipper jeg er ganske bra protection. Vil jeg egentlig ganske si. Fordi det er så veldig mange som går med en vanlig øks, er det da. Jeg tror ikke det i det hele tatt, altså. Så da skal vi se om nå skal jeg prøve å komme over. 2, 3, sånn. Han har ikke skjedd meg nå. Veldig fint. Prøv å komme over. 1, 2, 3. Der. 1, 2, 3. Sånn. Der, så bare smekker vi ut det, akkurat sånn der. Det er nydelig, og så gjør vi sånn som det her, og sånn som det der, ja da. Ah, så herlig, så herlig, og så tar vi bare ut sånn her, ha det bra, vi snakkes. Herlig, og så har vi fått den ut, det er strålende, så fikk vi litt rande ironing også. Ok, det er jo veldig, veldig greit. Sånn, og så, det var ingen hirsis der. Sånn, der, vi må oppgradere, sant det? Vi må oppgradere til gold, for da kjenner det gold selvfølgelig. 5 gold ingold, så jeg vel ikke, vi skal kjøpe noe det meste på det der. Det har vi. 10 iron, 50 gold. Starte rolig da, vi starter rolig, det gjør vi, vi må starte rolig. Vi kan ikke bare rushe inn på og bare go on liksom. Skal skje, skal bare la oss ikke skje den, skal bare la oss ikke skje den, det gjør vi, vet du. Men han ønsker å komme over, så. Kan vi komme over? Skal vi komme over? Du ser litt nervøs, så kompis. Skjønner nervøs. Hvis jeg får det første hitet, så tror jeg nok jeg ser det. Hvis jeg får det første hitet, så tror jeg ikke det. Han klarer ikke å komme seg ned der så fort, så. Han klarer ikke det. Åh, det her er spennende, det her er spennende. Hva gjør han for noe? Hva gjør han? Hva han ønsker? Han ønsker å komme seg opp der, han, ja. Aha, han ønsker det, han, ja. Oh, han kommer ned der. Hvordan kommer han ned der? Åh, jeg tok han! Hvordan kom han sånn ned der? Det er hull her, ja! Det er hull! Åh, fy flate, det er hull her, ja! Åh, Jesus Christ, jeg bare, fy flate, jeg var 110% sikker på at jeg kom til å dø på den der. Fy flate, jeg var så sikker på at jeg kom til å dø på den der, men jeg gjorde faktisk ikke det, det er helt utrolig. Det er, wow! Wow, sier jeg bare, wow, det der var veldig uvirkelig, egentlig. Ok, wow. Hva skal jeg gjøre nå? Hva skal jeg ta og gjøre? Skal jeg komme over på han? Skal jeg prøve å ta han? Det er egentlig det som jeg må gjøre etter da. Jo, jeg har en følelse på det jeg må gjøre akkurat nå. Bare ta han ut. For han der er en for stor trussel for meg akkurat nå. Beklager, kompis. Beklager. Nå skal jeg like forlåte å komme seg tilbake også. For nå setter jeg opp sånn her. Nå har jeg X-sacker mot den. Der, ja. Åh, det her kommer til å gå, vet du. Det her kommer til å gå. Jeg skal i hvert fall... Jeg er sikker på at jeg ikke skal gi opp det her. Det skal gå. Jeg må sikkert ta han ut. Der, sånn. Tar vi den ut, nydelig. Sånn, så senger vi ut mot den da. Senger vi ut, og den går ut der. Sånn, og så er det egentlig bare å si ha det bra til deg. Du kan ikke slå så mye med bare fisten du, bare med armene. Det klarer du ikke, vet du. Ok, nydelig. Da har vi tatt over en god del baser. Eller tatt over og tatt over. Da har vi fått ut en god del baser. Vi har fått ut 2 stykker. Kjempekult. Vi må i alle fall komme oss over for å få emeralds nå. Nå har vi tatt ut de to mine to trusler. Så nå er ikke de som er veldig, veldig store trusler akkurat nå. Så det er jo veldig, veldig greit. Vi har en god del blue wool. Vi har en god del ting, egentlig.
Skal vi se hva vi egentlig kan ta og kjøpe oss her nå. To emeralds koster 50 gongons, det kan jeg kjøpe meg. Sånn, har vi noe mer? Det har vi ikke. Ikke noe mer heller. Nope. Ok, vi har ikke det. Da er jeg bare lastet av her, og så er jeg bare kommet seg av kvitten. Så nå skal jeg ha masse emeralds, nå skal jeg kose meg og få tak i mange, mange emeralds. Så blir jeg OP som bare det. Der, nå ser det som det er ganske sent for meg å komme meg over. Så da oppover, da springer jeg hit. Det har sikkert ikke vært noe heller, vet du. Fysiker, ok, jo kanskje. Kanskje en sånn 1 til, kjempebra. 5, fy flott, tenk hvor mye jeg kan få av det her da. Skal vi se, jeg ser ikke noen som har kommet seg over egentlig til midten. Jo, gul har det, vet du. Gul har kommet seg til midten. Og dem er i livet. Ja, gul er i livet, og gul er det eneste som har kommet seg til midten. Og meg. Der skjer også en gul da. Ja, men det er veldig greit å vite da. Det er veldig, veldig greit å vite. Og jeg ser at han ikke har vært heller i midten så veldig mange ganger heller. For nå har jeg en god emeralds. Oppgradere diamond. Og får jeg enda mer diamanta. Jeg føler egentlig det her er veldig lurt for meg. Eller veldig, veldig lurt av meg å gjøre. Men nå trenger diamantsverd. Det var første på prioriteringslista. Diamond chest plate, også øverst. For da har jeg fått to veldig, veldig opp ting. Og det koster 50 diamanta. Og fy steike. Oh, damn boy. Ok, hvor mye iron ingot har jeg egentlig nå? Hvor mye har jeg egentlig av det? Nå har jeg en god del, og det kan jeg i alle fall ta og kjøpe meg 200. Ja, det hadde jeg hatt over 200. Nydelig. Sette for meg bare dere her, og så kan jeg egentlig ta og springe tilbake. Og ta meg en emerald, da skal jeg ta enchant også, noe som jeg der. Det er liksom, vi trenger ikke noe mye emerald selv for å ta enchanten noe spesielt heller. Her er det den enchant, den skal vi ta og springe på. Så vi tar og tar emeraldsen her, og springer tilbake. Og så springer vi ned, og så skal vi se, det en gul her? Nei, jeg var spesialist. Ok, fint. Knockback og sharpness. Den har vi nå. Åh, så nydelig. Så bra. Da har vi i alle fall en god del ting. Og vi trenger enda mer. Vi stopper ikke der, altså. Vi stopper ikke der i det hele tatt. Så hvis du tror vi stopper noe liksom, så er det med i alle fall. Vi stopper ikke noe. Det er bare begynnelsen. Hallo. Jeg vet ikke hva folk driper med det. Men i alle fall, jeg går rundt. Jeg koser meg. Dette er dritlent. For å si det sånn. Har vi kommet... samle opp en god del emeralds nå. 9 stykker. Mikrofonen her står egentlig midt i venstre. Jeg vil egentlig ha den her. Da tar jeg med diamond-tingen her nå. Nå har vi... Jeg vet ikke hva mange diamanter her. Hva er det mangler nå? Vi mangler en diamant. Tiaren, ok. Men da får vi i hvert fall gjort det her ganske bra da. Med andre ord, gjør vi. Så da gjør vi sånn. Der kommer det koste det for å oppgradere den her til diamanter. Egentlig 10 diamanter. Hallo, ingenting. 5 diamanter, det her er det ikke. Åh, det er nesten. Jeg har nesten. Åh, der. 64. Åh, fy flate hvor mye diamanter spawner her. Åh, steke. Men der, nydelig. Da har vi fullt armen vår. Vi har bare OP-gear egentlig. Steke, vi har jo bare OP-gear. Vi er jo OP as... For når vi har 6, så kjøper vi også den. 5 diamanter, ja. Kan ikke gjøre det da. Vi gjør sånn, så fjerner vi det her. For det her er ikke noe viktig i det hele tatt. Det her hjelper ingenting hvis noen har et eller annet. Så det jeg skal ta oss gjøre nå, er å fjerne absolutt alt som svinger. Og så coverer jeg den med obsidian. 6, det var ikke nok. Vi trenger 2 til. 1, 2, nydelig. Så da gjør vi sånn som det her. Der. Så gjør vi sånn her, så de... Kjemte da når de kommer til basen min og skal liksom, ja nå har jeg tatt ut nordavien. Så kommer de til å bli møtt på resten sine her. For de rett og slett ikke klarer det. Så de går på en liten smill der da for å si det sånn. Kommer ikke til å klare det nei. Der, steinbra. At de har ikke en sjans å ta den med meg nå vet du. Nå er jeg skikkelig powerful. Veldig, veldig kraftig jeg nå. Team upgrades, det kan jeg så. Speed upgrades, speed boost. Win this upgrade when you die. Ok, det vil jeg ikke ha. Vil dere ha den her? Da springer jeg mye fortere enn de andre. Ok, så hva er det The Specialist har egentlig lyst til å gi meg? Han har lyst til å gi meg Enderpearl. Det har han. Team Golden, vet ikke hva jeg er. Golden Apple, trenger jeg ikke. Instant Prime TNT. Ja! Vi hadde den nå, vi har den nå. Jævlig nice egentlig. Det er så fett altså. Jeg digger når jeg har med TNT. Åh, se her vet du. Han bygger seg basen. Han bygger seg et slott over på. Åh, ok. Han er fyren her, tror jeg har det ganske bra. Så, men vi må komme oss til Enchanter. Det er Enchanterino. Og like it all. Vi skal ha Fire Arrow. Eller Power. Fire. Power. Fire. Skal ikke ha noe. Nei. Selvfølgelig. Vi skal ha ild. Vi skal selvfølgelig ha ild, så får sverdet mitt bare rett og slett bare ta og smekke dem av, så å si. Skal ikke ha noe kraft på buen min, nei. Vi skal ha ild. Nå skal jeg få smak på ilden min, for den blir jo skadet av ilden nå. Der, bare kom seg tilbake, kompis. Bare ta oss og gjør det.
Han der også, ser ut som har det ganske, ganske fint. Han har diamant på senga si, han der, vet du. Han der har diamant på senga si. Det var det jeg fryktet for at han har. Men da må vi i hvert fall komme oss hjem, og så må vi ta og kjøpe oss en diamant. Et eller annet. Vi må kjøpe oss en diamant pickaxe, for vi må ta ut den der. Og vi klarer bare å ta den ut ved hjelp av... Ved hjelp av en pickaxe. Så da må vi ta og samle inn absolutt alt denne. Men jeg skal ta og så gå hele runden rundt her nå. Og så skal jeg ta og bruke enderpøl på en del av kisen som lager seg en stor base. Eller kan den lage seg et lite slott eller fort eller hva den lager seg. Det kan drippe meg, det er tullene hennes. Men vi skal i hvert fall ta og så spring, dra over til basen hennes. Så skal vi ta den ut. Og så kaster vi inn. Der. Er den nok, tror du? Er den bra nok, tror du? Ja, selvfølgelig var det. Men han har... Jo, se her, ja. Og jeg kan ikke bruke noe som ikke er mitt team, nei. Ok, jeg kan ikke gjøre det, nei. Da må jeg bare finish av sånn her, da. Har du en pickaxe? Du har heller ikke pickaxe. Hvorfor? Hallo? Hvorfor har ikke du heller en pickaxe? Ok, alle sammen har pickaxe. Da må jeg få med et pickaxe, da. Rett og slett. Jeg trodde ikke jeg skulle ha det. Jeg trodde ikke jeg trengte det, helt tatt. Sånn, nå hjelper jeg, Tranje. Vær så god. Det går veldig, veldig fint, du. Og så må jeg kjøpe meg en pickaxe. Fy flate at alle sammen skulle ha en sånn base, ass. Det var litt sjokkerende, egentlig, at alle sammen hadde en sånn base. Så da gjør jeg sånn her. Rett og slett. Skal vi se, kan ikke du ta oss og bare gå i fella, det skulle du si. Sånn. Der. Altså, jeg skjønte, at denne vil kjente ta meg ut, eller vil ta meg ut, i alle fall. The gold bed was destroyed. Gold og yellow er litt forskjell på, ja. Der, sånn. Der. Åh, først gikk jeg da det. Au. Der er han nydelig. Har jeg rekket liksom å ta han ut da? Senga, nei, ikke det heller, ikke. Nei, ikke det heller. Før han kommer. Så, hva er det egentlig jeg må ta og gjøre da? Må jeg ta sperren inn da? Da gjør jeg sånn her i stedet for. Så kanskje det her fungerer. Jeg vet ikke hva som fungerer. Jeg vet ikke hva som skjer bak her eller bak meg. Men senga har jeg fått tatt ut da. Og der er han, og han datt ned. Ok, ja, men da tok vi ned. Stembra, da er han ut. Han har fått sin god del ting også. Hadde den, for å si det sånn der. Han hadde sharpness, jeg hadde sharpness. Ok. Ja, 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 men det er bra. Men for å se på buen hennes, han her hadde jo sikkert en bue da. Den hadde ingenting på seg, ok. Ja, nei, men da går det fint hvis den ikke hadde noe på seg. Det går bra, det går bra, men noe som den ikke hadde noe på seg. Fordi at hvis jeg kunne kombinert selve min smittsverd, eller min bue da. For eksempel hvis han hadde power 1 og hadde flame igjen, så kunne jeg skjøtte den med en flame bue, og så en power neste gang. Det kunne også vært en god idé. Min spesialist er den jeg skal ta hint fra nå. For nå har vi en spray igjen, XX Mega Twist XX, that's my... Oi, hva ble den av? Det ble den av. That's my enemy right now, han jeg må ta ut. Jeg gidder ikke å bruke dem der, jeg tar og bruker dem her. Ok, så han der, XX Mega Twist, prøver å komme seg til basen min, det er helt greit. Han har sikkert ikke en pickaxe, så det er veldig, veldig fint for meg. For da kan jeg enkelt rett bare komme over til basen hans, sånn som det her, og så kan jeg bare ta ut senga. Å nei, jeg vant faktisk, jeg vet ikke hva som skjedde, men jeg tror kanskje han livet. Jeg aner ikke. Men jeg vant i alle fall. Hvordan han døva, aner ikke. Han var i alle fall i livet, men kjempekult. Det er super nice at jeg vant i matchen her da. Dritfett. I alle fall, hvis du likte videoen her, så gjerne øk igjen en tommel opp. Gjerne å kommentere, gjerne å abonner, gjerne å følge meg på Facebook, Instagram og Snapchat. Linket i beskrivelsen. Vi snakkes. Ha en fantastisk fin dag. Ha det bra.